Ser en man som har en veldig dårlig jobb. Gå og plukke opp golfballer. Er det vitsig å ha slike jobber? Hva stemmer dere? Disse her står og bare ødelegger for andre og står og spiller golf med slike køller som dette. Synes dere det er riktig gjort? Dere får versen stemmeseddel og legger oppi en kasse her utenfor mitt kontor her på Ullandhøns skole. Da, bare ta bilder av meg, for jeg er ganske fin og jeg er i helt toppform i min beste alder. Ja, jeg synes også at han er veldig fin, men nå setter vi heller over til barne-TV. Barne-TV, og i dag så handler det om en mann som kommer og hogger av hodet på alle som jobber på Sesamstasjonen. Ja, nå setter vi over til barnetime og ching chong chang, ba ching chong chang.